skolen, så må du komme deg nå. Jeg har ikke tid nå, jeg må rekke bussen! Hva er det held på med? Slutt opp med det tullet ditt nå, da. Kom ned nå, da, vennen min. Jeg er snart smutt på brødskitt til deg og alt. Ja, det må jeg! Jeg kommer! Nå må du spise deg god mat. Fyll opp magen din du med feit og frodesilt. Hva er det, Ingeborg? Liker du ikke Silla? Ingeborg! Ingeborg, nå må du virkelig skynde deg hvis du skal rekke bussen. Ingeborg, nå må du skynde deg. Ja, det er masse. Ingeborg, du har glemt av matpakken din. Ingeborg! Ok, Frank. Nå er det like før. Nå
Nå skal vi vise verden en 800 meter de aldri har sett nakentøy. Og så skal vi vise mora di at det finnes andre ting i verden enn karakterer og bøker. Ok! Stå på, Frank! Ok, Frank, fokusere på det vi har snakket om i garderoben. Andre 100 meteren, da hviler du rent mentalt. Også armbevegelsen på slutten. Innta plassene. Ferdig! Tonen for en annen klang, tenker jeg. Du får vi se tonen for en annen klang, tenker jeg. Hau, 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 hau,
Kaja, jeg har laget middag. Det yndlingsretten din. Spagetti bolognese. Kaja, kom nå. Pappa roer seg snart ned igjen, vet du. Kaja da, kan du ikke komme og holde mammaen din med selskap? Er du der? Kaja, vennen min. Slutt å mase da! Er du sulten, vennen min? Nei, jeg er kvalm.